Hei alle sammen. Jeg heter Remo Cabrino og sønn av far min, originalt nok. Og meget stolt av det. Og sammen med meg på scenen i dag, der borte, min sønn Mario, som nå faktisk fjerde generasjon som arbeider med Cabrino-filmene. Det en stor glede og ære for meg å ønske hver især velkommen til denne jubileumsforestillingen på Flåklypa Grand Prix. Nøyaktig på dagen 35 år siden vi hadde premiere nettopp på Klingenberg Kino. I den sammenheng vil jeg rette en stor takk til Oslo Kino som har gitt oss denne muligheten. Et spesielt velkommen til Hans Kongelige Høyhet Kronprins Haakon og hans to barn, prinsesse Ingrid Alexandra og prins Sverre Magnus, samt Marius selvfølgelig. I tillegg regjeringens representant, justisminister Knut Storberget, samt kulturdepartementets representant, statssekretær Lotte Grepp Knudsen. Det med ikke liten stolthet jeg står her i dag og representerer alle dem som har vært med på å skape kultfilmen Flåklypa Grand Prix, i regi av min far og basert på Kjell Aukrusts fantastiske miljø og herlige persongalleri. Etter premieren i 1975 var det garantert ingen av oss som i sin villeste fantasi hadde trodd på den enorme suksessen filmen skulle få. Siden den gang har det vært solgt ca. 5,5 millioner kinobilletter i Norge. Selv blaserte Hollywood løftet. Selv i balanserte Hollywood løftes øynbryn når jeg forteller om slike tal. Så vidt vises det ingen film som noe sted i verden har hatt en tilsvarende eventyrlig suksess i sitt hjemmemarked. Filmen har i tillegg oppnådd rekordstore salgstall på video og DVD, til sammen over 1 million, bare i Norge. Det samme gjelder PC-spillet med over 300 000 solgte enheter, og Flåklypa-universet finnes i dag også på Nintendo DS, iPhone og iPod. Mange har opp gjennom årene spurt meg om hvorfor jeg tror filmen har oppnådd en slik suksess og fått en så stor gjennomslagskraft i den norske befolkningen. Mitt svar har alltid vært 5 års hardt arbeide, ofte 7 dager i uken, og hvor detaljer og kvalitet har vært den eneste rettesnoren for alle som har vært med i produksjonen. Det særlig en ting som min far alltid prøvde å lære meg. Aldri kompromiss med kvalitet, koste hva det koster vil. I tillegg har vi en enkel og god historie, og fremfor alt så representerer Solan og Ludvig våre alles alter ego, nemlig optimisten og pessimisten. Vi kjenner oss alle igjen. Det fantastiske samspillet mellom dem i filmen så charmerende og helt avgjørende for hvorfor filmen kan ses igjen og igjen. Enkelte påstår at de har sett den flere hundre ganger, og mange, vet jeg, kan hver replikk utenat. Det faktisk ingen aldersgrense for filmens publikum, hverken opp eller ned. For meg det svært rørende og oppmuntrende å oppleve at barn og barnebarn av foreldre fra 1975 nå ønsker å gi filmopplevelsen videre til sine barn. For å oppnå dette var det helt nødvendig å tilpasse filmen dagens krav til både lyd, bilde og format. Filmen var jo opprinnelig laget i det gamle TV-formatet. Det i dag et utgått format, og før min far døde diskuterte jeg min plan om å tilpasse filmen det moderne bredformatet på TV og lansere filmen i DVD-kvalitet. Det synes han var en glimrende idé. Pappa var alltid fremtidsrettet i sin tankegang. Da det imidlertid ble kjent at vi skulle begynne å i gåseøyne tukle med kulturskatten Flåklypa Grand Prix, var det flere purister som hevdet at det ville være en stor kulturskandale. Etter at de samme fikk se resultatet, det ingen som har sagt noe, og det vi glade for. Grunnen kan være at vi i Cabrino Studios har restaurert filmen til en til dels ganske unik måte. Enkelte av tingene vi har gjort med filmen etter sigende aldri blitt gjort tidligere. Selve restaureringen, som også innbefatter restaureringen av flere av våre eventyrfilmer, tok Cabrino Studios hele 2 år, kostet nærmere 10 millioner kroner.
Det mange prosesser I en slik total restaurering, men jeg tror det kan være interessant for publikum at jeg kort nevner noen av disse. Samlet representerer dette hele 129.000 bilder, som hver har gått gjennom mer eller mindre fem forskjellige kompliserte prosesser. Av de mer vanlige gåseøyene skal jeg raskt nevne degrain, det vil si at vi har fjernet filmkorn fra bildet. Ofte kan gamle filmer se ut som om bildet koker. Etter degrain får bildet en langt større klarhet og skarphet. Fargekorrigering. Etter mange år blir gjerne originalnegativet slipp, og hver scene I filmen derfor nå fargekorrigert på nytt. Det gir et langt større helhetlig inntrykk når man ser på filmen. Reparasjon av skader på negativ. Det vil si fjerne striper og andre skader I bildet, en såkalt dustbust, som betyr at vi digitalt fjerner støv og annet skitt som har brent seg fast på negativet. Stabilisering. I analoge filmkameraer det et mekanisk fremtrekk på bildet. Det ikke 100% stabilt, og det går 24 bilder på hvert sekund. Det gjør at bildet, når det vises, særlig på et stort kinolærret, har en uønsket tendens til å vibrere eller skjelve. Dette har vi nå fjernet, enkelt sagt, ved nærmest å låse bildet fast digitalt. En relativt komplisert prosess. Til slutt det vi hevder å være alene om har gjort I verden, og som jeg derfor har lyst til å prøve å anskueliggjøre på lerretet. Vi har valgt en tilfeldig scenebilde fra filmen her TV-stuen hos Reodor på Flåklippatoppen. Normalt når man lager bredformat av en gammel film så gjøres dette ved at man beskjærer originalbildet på oversiden og undersiden slik vi ser her, og deretter blåser opp bildet I bredformat. Det resulterer ofte I at bildet blir beskåret mer enn det tåler, og viktig informasjon I bildet blir borte. Hvis vi nå går tilbake til originalbildet, så kan vi se hva vi har gjort. I stedet for å beskjære bildet I overkant og underkant, har vi manuelt gått inn og tegnet det som mangler for å unngå å stjele informasjon fra bildet. På den måten beholder vi all informasjon fra originalen og åpner bredformatet ved å legge til den informasjonen som manglet I utgangspunktet. Den røde markeringen på bildet, her representerer den originale delen av bildet. Der fargen normal, representerer altså det som vi har lagt til. Det ser enkelt ut her, men det tok utrolig lang tid å gjøre. På det neste bildet ser vi tilsvarende prosess på fire andre tilfeldige scener som har gjennomgått samme tidkrevende prosess. Kanskje ikke rart at vi det eneste som til nå har gjort noe slikt I et restaureringsarbeid av en gammel film. Den kinoversjonen dere får se I dag på Klingberg Kinos nyinstallerte HD-prosjektør har I tillegg gjennom en ytterligere kvalitetsforbedring gjennomgått en ytterligere kvalitetsforbedring I og med at filmen nå skannet I High Definition, HD kalt, hvor hver scene og de tillegg som jeg nettopp har vist eksempler på omgjort I HD-kvalitet. Dessuten så lyden nymikset med en mengde nye effekter.